Heia! Nå så skal jeg vise hvordan jeg bruker å ordne øyenbrynene, akkurat sånn her. Jeg skal først vise de produktene som jeg bruker å bruke. Det første jeg bruker, som jeg bruker for å få fargen på øyenbrynene, det er den her fra Billion Dollar Brows. På den ene siden har du selveste fargeblyanten. Og på den andre siden har du den her kosten. Den er veldig bra. Jeg har fått den for en og en halv uke siden. Og elsker den allerede. Etterpå så bruker jeg den her fra Glow Minerals. Det er concealer i fargen Natural, men det, dere ser det er to farger. Og til å ta på den concealer så bruker jeg den her. Det er egentlig en brow kost, altså en øyenbrynskost, til det her øyenbrynspudret, men det bruker jeg ikke nå lenger. Og så til slutt bruker jeg den her, som også er fra Billion Dollar Brows. Nå har den åpne. Det er en concealer og en highlighter i en og samme pen, og den er veldig bra. Jeg var litt skeptisk til den først, for jeg tenkte bare, ok, den må være jævlig dårlig. Men, nei. Der er concealeren. Man kan jo selvfølgelig spisse den når den begynner å bli flat. Spisse den helt inntil hit. Og her er highlighteren. Nå har jeg jo fikset øyenbrynene mine, men jeg skal vaske av det ene. Sånn. Nå har jeg vasket av øyenbrynene. Grunnen til at jeg tegner er egentlig for at fargen setter seg aldri innerst her når jeg farger dem, og så ser jeg mye bedre ut når man tegner dem. Så nå skal jeg bare vise hvordan jeg gjør det. Og en ting er jo at ingen øyenbryn er 100% lik, altså det og det er aldri likt. Så de likte å bli helt like ens heller. Så da begynner jeg med den penna. Sånn, så tar jeg kosten, og så duser jeg fargen litt ut. Sånn, så tar jeg concealeren, den lyseste, på denne kosten. Sånn. Og så legger jeg det under øyenbrynet. Sånn en tynn strek. Sånn. Og så tar jeg litt over innerst på brynet, for der har jeg... Så tørker jeg av kosten, og så duser jeg ut. Neste tar jeg den her, highlighteren og concealeren. Så begynner jeg med concealeren. Og legger den under. Akkurat der jeg hadde den andre concealeren. Så tar jeg highlighter-delen. Den.
og legge her. Sånn. Så går jeg bare sånn der da. Så du ser det ut. Sånn. Og så fyller jeg inn farge der det trengs, hvis jeg oppdager noe etterpå. Eller hvis konsilen har kommet over noen andre plasser. Thank you.